I Nye Veier har vi som mål å gjøre bygg- og anleggsbransjen til et tryggere arbeidssted for alle involverte parter. Derfor er det viktig at vi hver eneste dag jobber for å nå nullmålene, som sier at vårt eneste akseptable mål er 0 person- og miljøskader. Men hva betyr dette egentlig for meg? Hvordan oppfyller jeg HMS-avtalen i min hverdag? For å få til dette så forplikter vi oss hver dag til å alltid prioritere sikkerhet for mennesker og miljø først. Det handler egentlig bare om å prioritere riktig i de valgsituasjonene vi står i. Vi kan ikke tenke sikkerhet alene, vi må tenke sikkerhet sammen. Enten det er sikkerhet for mennesker eller miljø. Og det betyr at hvis alle sammen bryr seg om at de andre skal være trygge og sikre, så vil også de andre tenke det samme for deg. Og da tror jeg vi er kommet ganske langt. Alle har et ansvar for både egen og kollegers helse og sikkerhet. Og her er alle ledere og må ta det ansvaret det medfører. Vi skal respektere lovpålagte krav, relevante prosedyrer og standarder. Og vi tar ikke snarveier som går på bekostning av sikkerhet og trygg utførelse. Alle farlige arbeidsoperasjoner skal stoppes. Dette gjøres på et lavterskelnivå, hvor det handler om å stoppe og stille spørsmål for å avklare risikonivået. Det er mye bedre å stoppe en gang for mye enn en gang for lite. Vi skal aldri gå forbi avvik. Og observerer vi avvik, så skal vi alltid adressere, korrigere og eliminere. Ser vi et avvik, så er vi forpliktet i HMS-avtalen til å si ifra. I beste fall så forhindres en alvorlig eller fatal ulykke. I verste fall så må vi leve med tanken om at hadde vi bare sagt ifra. HMS-avtalen er viktig på flere måter. Det ene er at HMS-avtalen synliggjør hvilke mål vi har. Men det viktigste, synes jeg, det er at vi må forvente at det kan skje noen ting i denne bransjen her, dessverre. Men for meg så er HMS-avtalen en daglig avtale. En avtale som gjelder uansett hva som har skjedd. Om vi så ikke når våre mål, så gjelder HMS-avtalen hver dag. Og det betyr at vi skal jobbe for å ha 0 skader. Enten det er på mennesker eller miljø, hver eneste dag. Uansett hva som skjedde i går. Fordi dette er en ganske utfordrende bransje. Vi skal gjøre komplekse arbeidsoperasjoner med tunge maskiner, med arbeidslag som kanskje ikke kjenner hverandre. Så det er risikofylt, og det kan skje ting. Vi skal jobbe som bare det for at det ikke skal skje noen ting. Men om det skulle skje noe, så gjelder HMS-avtalen fortsatt. Det er kanskje det viktigste, synes jeg, eller hvordan vi praktiserer HMS-avtalen. Det finnes nok teknologi, systemer og kompetanse til å gjøre ting riktig. Og HMS handler om nettopp det, å velge å gjøre ting riktig. Men vi er nødt til å velge det på nytt hver eneste dag. Vi må jobbe sammen for å få dette til, sånn at vi alle kan reise hjem med god helse og liv i behold. Sånn skaper vi trygge og helsefremmende arbeidsplasser, og en trygg fremkommelighet for våre trafikanter.